Da begynner vi rett og slett med, skal vi se, se om jeg klarer å åpne møtet. Sånn. Så da er møtet åpent for dere å komme inn på Alver kommune TV. Og da begynner vi rett og slett med et opprop. Stian Lavike her, Møbel Johansen. Ja, jeg var på mute. Eivind Bratshaug. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Fuglesnes skrevet. Ja. Liv Hopland von der Koi har meldt forfall, og der møter Olav Steiner Namtvedt. Ja. Og Yngve Wallaker. Ja. Og så har vi det altså sånn at i løpet av møtet så skal Anders Solheim steppe inn for Eivind Bratshaug, og Astrid Sylta steppe inn for Tormod Skurtveit. Og da er vi fulltallige, og vi er lovlig sett. Da starter vi rett og slett sak 046, godkjenning av innkalling og saksliste. Og der er det litt grann å melde før vi går løs på den. Vi har litt opprydningsarbeid å gjøre i dag. Vi gjorde et vedtak forrige utvalg, der innstillingen fra administrasjonen var at saker skulle tas til drøfting. Så vi vedtok at vi skulle ta saker til drøfting. Og det var egentlig et høringsinnspill. Så derfor foreslår jeg at vi tar saken opp igjen i dag, og at vi vedtar et høringsutsagn, i stedet for at vi vedtar at vi tar det til drøfting. Så hvis det er greit for utvalget, så kommer det som sak 48, og det gjelder altså den forskriften om innsamling og handsamling av husholdavfall. Det er den ene saken. Så er det en sak, sak 045 fra forrige møte, som handler om scenarioanalysen. Der har vi fått litt innspill på at det vedtaket vi gjorde kunne misforståes, og at på en måte innstillingen til kommunestyret var en slags konklusjon. Men sånn som jeg oppfatter stemningen i utvalget, så var jo hensikten å peke i en retning for den videre arbeidet og den videre drøftingen. Så jeg ønsker rett og slett å spørre om utvalget vil ta den opp igjen. Jeg har lagt inn et justert framlegg som skal være tydeligere i forhold til det i punkt 5 og 6 i dette vedtaket. Det ligger nå i portalen, og det var utsendt på mail tidligere til dere. Og nå er det sånn at når det gjelder å ta opp saker på denne måten, så må 2/3 av utvalget være enige i at saken skal tas opp dersom vi skal gjøre det. Alternativet her er jo at noen av oss fremmer et justert eller alternativt framlegg direkte til kommunestyret. Det er selvsagt også fullt mulig. Så gjerne høre synspunkt på det. Eivind Bratshaug. Ja, er ikke dette her mer en sånn redaksjonell justering for oss å på en måte, ja, tydeligere egentlig, og mening og på en måte de store tingene er vel de samme, ikke det sånn det? Det er korrekt. Det som er forskjellen her er at den peker på at den ønsker at det skal vurderes i stedet for at den skal gjøre. Og at den henviser til regionrådet sitt vedtak, sånn at det på en måte blir sett i sammenheng. Så det er egentlig endringen her. Men vi har gjort et formelt vedtak, og det ligger nå som innstilling til kommunestyret. Så med mindre vi gjør en endring på det, så vil det følge til kommunestyret, sånn rent formelt. Og så må man eventuelt komme da med andre forslag underveis. Så derfor er rett og slett, nå har vi en mulighet på grunn av dette møtet til å justere innstillinger. Det er egentlig det som er situasjonen nå. Ja. Ser ikke sterke motforestillinger. Er det noen som tror at vi kan ta opp saken? Nei, da gjør vi det. Da står det nå på dagsorden som sak 49. Og da spør jeg om det er en andre som vil ha ordet til innkalling og saksliste. Kan jeg ikke se. Jeg kunne godt tenke meg også at vi behandler disse politiske sakene først i møte, sånn at vi får, at ikke det blir liksom hektende inn på slutten, men at vi tar det ferdig nå først, sånn vi går i gang med den arbeidsdelen etterpå. Det er i orden. Da er det enstemmig godkjent. Da går vi videre til sak 047, godkjenning av møteprotokoll. Er det noen som har ønsket ordet?
Det kan jeg ikke se. Da anser vi møteprotokollen for å være enstemmig godkjent. Da går vi til sak 048, forskrift om innsamling og handsamling av husholdavfall på høring. Og der ligger det da altså to forslag i portalen, og det er jo naturlig sånn som saken er lagt opp. Det er altså den innstillingen fra administrasjonen i forrige behandling egentlig. Og så er det da alternativt framlegg. Utvalg for næringsutvikling og drift er positiv til forskrift om innsamling og handsamling av husholdavfall. Og det vil da i så fall gå som et høringsinnspill direkte til prosessen videre. Det skal ikke til kommunestyret, sånn som det sto opprinnelig i saken forrige gang. Noen som ønsker ordet med det? Da har vi to framlegg til vedtak, så da starter vi en votering på det. Så får vi brukt voteringsknappene i dag også. Da skal vi sette disse to opp mot hverandre. Vi må se hvis jeg klarer det da. Der var knappen. Nå skal vi prøve å starte den. Sett opp mot hverandre, sånn. Da skal dere nå ha mulighet til å stemme på enten administrasjons- eller forrige vedtak, eller det som nå ble lest opp. Da ser jeg at det er ikke sikkert at Olav Steinar Namtvedt er registrert inn i portalen her. Og hva ønsker du å stemme for? Jeg kan ikke finne ut at jeg ser ingenting. Nei, det er mulig at du rett og slett ikke er lagt inn i møte. Eller er du inne på møte i portalen? Jeg er inne på møte om jeg er i portalen. Nei, men vi kan gjøre dette enkelt. Vi har ikke mange saker, så jeg bare spør deg nå. Hva ønsker du å stemme for her? Er det da forrige behandling, eller var det det framlegget som nå ble lest opp? Ja, jeg har ikke det. Det er det som er lest opp nå. Ja, det er greit. Da er det enstemmig vedtatt. Da er vi ferdig med den. Og da går vi videre til sak 049, tydeliggjøring av vedtak i sak ND 04521. Og da skal jeg gå inn og jeg kan starte rett og slett med å lese opp de endringene som er gjort, eller kan egentlig lese hele vedtaket, sånn at det blir tydelig. Der er det da to punkter som kommer fra administrasjonen. Kommunestyret tek scenarioanalysen i Nordhordland Alver til orientering. Alver kommune skal nytte scenarioanalysen som et kunnskapsgrunnlag for planprosesser, strategier og aktuelle utviklingsprosesser i årene fremover. Og så kommer det da tillegg fra utvalget. Med bakgrunn i anbefalingene i scenarioanalysen for Nordhordland Alver vil kommunestyret i Alver kommune peke på følgende. 1. Alver og Nordhordland må ha et høyt fokus på næringsutvikling i regionen, mellom annet med tanke på arbeidsplassutvikling i området. 2. Regional satsing på næringsutvikling må ha Fensfjordbassenget som hovedmotor. 3. Det må arbeides på alle nivåer med å følge anbefalingene fra scenarioanalysen. 4. Regionen må arbeide med merkevareposisjonering og markedsføring av Nordhordland som attraktiv næringsregion i tråd med anbefalingene. 5. Når det gjelder rolleavklaring mellom regionalt nivå, kommunalt nivå, industriutviklingsselskap og næringslivet generelt, mener Alver kommune dette er en god anbefaling. Kommunestyret ønsker at en vurderer på regionalt nivå å etablere et eget organ som har kompetanse og fokus på strategisk posisjonering, vertskapsattraktivitet og storskalafordeler for næringsutvikling i tråd med anbefalingene i rapporten. Et slikt regionalt organ bør ha representasjon fra folkevalgt side, regional kommunal administrasjon, næringsutviklere og næringslag. Dette organet må samhandle med alle de ulike nivåer fra anbefalingene i rapporten. Kommunestyret i Alver vil støtte regionrådet sitt vedtak fra 16. april 2021 om å sette ned en arbeidsgruppe som skal arbeide videre med dette.
Og punkt 6. Regionen bør sette seg konkrete mål for de kommende årene, og dersom en oppretter et organ som nevnt over, bør dette organet mellom annet få i oppgave å arbeide med dette. Er det noen som ønsker ordet? Det kan jeg ikke se. Da tar vi dette til votering, og da har vi to framlegg til vedtak. Det er da det som ligger fra forrige behandling, og så er det da denne justerte varianten, og da setter vi dem opp mot hverandre. Og så starter vi votering. Og da spør jeg deg igjen, Olav Steinar, om hva av dette du vil støtte, det som lå i bordet fra forrige behandling, eller dette justerte framlegget? Justert. Da er det samrøystes vedtatt. Og da er vi kommet igjennom de formelle sakene som vi skulle behandle i dag. Det var jo effektivt og greit, så jeg takker for det. Og så tar vi sikte på å være ferdig til før 10:30 i dag. Jeg håper det går bra, Line, i forhold til de planene som dere har lagt opp. Vi vil jo ønske deg velkommen nå, og rekne med at du skal ta oss videre i dette arbeidet. Det er spennende. Vi har gledd oss til dette her, så det blir veldig, veldig kjekt. Over til deg. Takk for det. God morgen, alle sammen. Jeg heter Line Thun Våge og jobber på plan- og analyseavdelingen og er prosjektleder for arbeidet med samfunnsdelen. Skal vi se, nå skal jeg ta og åpne en presentasjon her for dere. Så håper jeg at dere ser den. Bare nikk, Stian, hvis du ser den, så er jeg. Ja, flott. Til plan for dagen så skal vi ha et arbeidsmøte i dag knyttet til noen temaer, og så til arbeidet med kommuneplanen sin samfunnsdel. Og først så skal jeg ha en innledning hvor jeg skal fortelle litt grann om litt overordnede rammer vi jobber for innenfor samfunnsplanlegging. Og litt hvordan vi legger opp dagen. Jeg skal gå grundig gjennom hvordan vi skal jobbe sammen i gruppearbeid og dette. Så skal Sondre, en kollega av meg på Plananalyse, ha et innlegg hvor han skal legge frem litt av kunnskapsgrunnlaget som ligger til grunn for arbeidet med samfunnsdelen. Og så skal vi ha dette gruppearbeidet etter hvert. Og da har vi gjort det sånn at vi har delt utvalget inn i to grupper. Dere skal ha fått en innkalling til gruppen dere skal være i da, av Arthur. Og så legger vi opp til at vi har gruppearbeid i cirka en time. Så nå er vi jo i et fellesmøte, og her skal vi være nå mens jeg har en innledning, og Sondre har en innledning, og så skal vi gå hvert til vårt i gruppene, og så skal vi møtes igjen i plenum etterpå. Jeg skal si det en gang til etterpå. Litt om prosessen med kommuneplanens samfunnsdel. Nå er vi da i det vi kaller en analysefase. Vi har jobbet mye med å samle inn kunnskap. Har en stor kunnskapsbase etter hvert. Jobbet mye med medvirkning, som vi holdt på med fra høsten i fjor, fra september til mars i år. Og det er dette kunnskapsgrunnlaget dere har fått tilgang til i politikerportalen. Og det er jo veldig masse. Det er ikke sikkert dere har rukket og lest gjennom alt, i hvert fall ikke nøye, men der har dere i hvert fall tilgang til alt som vi tar utgangspunkt i. Da. Jeg kommer litt tilbake igjen til det etterpå. Og i mars så hadde vi politisk verksted med styringsgruppen, som er formannskapet styringsgruppen for dette arbeidet da. Og nå i april så har vi hatt sånne politiske verksted som vi skal ha i dag med dere sammen med de andre utvalgene også. Etter denne analysesituasjonen hvor vi ser på nå-situasjonen, altså hvor vi står i dag, så skal vi over i en måldiskusjon hvor vi skal diskutere hvor skal vi. Og det skal vi ha sammen med kommunestyret. Vi skal ha en samling med de neste uke, 6. mai på torsdag.
Og så skal vi ha et møte sammen med APM, altså utvalg for arealplan og miljø, og så formannskapet den 12. mai. Etter måldiskusjonen så går vi over i en strategidiskusjon. Hva vei skal vi ta? Dette skal vi diskutere med styringsgruppen, altså formannskapet, og rådene og utvalgene etter hvert i juni. Da. Så planen, framdriftsplanen er relativt ambisiøs, men vi håper å ha samfunnsdel klar, høringsutkastet klart til slutten av juni. Så til dagen i dag. Målet med denne seansen er jo å skape en felles forståelse for nå-situasjonen i alvor. Hvor står vi i dag? Og vi skal diskutere styrker og svakheter, muligheter og trusler vi må ta høyde for i utviklingen av kommunen. Som jeg nevnte i sted, så deler vi utvalget inn i tverrpolitiske grupper, hvor dere skal få lov å diskutere noen diskusjonsoppgaver som jeg skal vise dere etterpå. Og i dag er det viktig at vi har fokus på å analysere. Vi skal ikke komme med løsninger. Det skal dere få lov å være med på å diskutere på et senere tidspunkt. Så i dag er det kun analysen som er viktig. Hva fortrinn og hva utfordringer har vi i Alvar kommune? Så litt til overordnede rammer for arbeidet med samfunnsdelen. Beklager. Som dere vet, så er vi er en del av noen store megatrender. Og vi jobber nå med første kommuneplan i Alvar kommune. Og vi starter med samfunnsdelen før vi begynner med arealdelen til høsten. Og vi er jo en del av en større kontekst. Og vi er en del av en nasjon og en region. Og vi er en del av noen megatrender. Men kommunene har også en viktig rolle, fordi kommunen er også en del av løsningen. Vi har en viktig rolle i å dra samfunnsutviklingen i en mer bærekraftig retning. Disse megatrendene som er listet opp her, jeg skal ikke gå gjennom de veldig detaljert, men globalisering og urbanisering er jo noe som har pågått over lang tid. Og vi ser tendensen til at mennesker beveger seg mer rundt om i verden, og mange flytter inn til byene og mer sentrale strøk. Klimaendringer har jo pågått en stund, og noen steder blir det varmere og tørrere, og andre steder igjen blir det mer ekstremvær, vind, mer nedbør. Og det er jo gjerne den siste varianten vi kjenner til her hos oss. Tap av biologisk mangfold, det skjer i stor grad, og det skjer i rekordfart. Og det er jo selvfølgelig også påvirket av hvordan vi bruker arealene våre, hvordan vi disponerer arealene våre. Demografiske endringer, det som jeg nevnte, mange flytter fra distrikter og utkanter inn mot mer sentrale strøk, inn mot byer. Det blir flere eldre, og det fødes færre barn. Og dette er jo også trender eller tendenser som vi ser i vår region og i vår kommune. Dette med grønn omstilling i næringslivet, det er også en megatrend. Vi skal bort fra olje og gass og mer over på å satse på fornybare ressurser, blant annet. Så til FNs bærekraftsmål, bærekraftig utvikling er jo selve fundamentet for samfunnsutviklingen, også i Alvar. Og samfunnsdelen skal bygge på FNs bærekraftsmål. Og vi skal også vise hvordan disse målene blir fulgt opp lokalt her i vår kommune. Og vi skal ta utgangspunkt i disse bærekraftsmålene, fordi at det store utfordringsbildet, både globalt og lokalt, viser oss at det kreves en omstilling av samfunnet, som vi skal være med og bidra til. Og som jeg nevnte, kommuner er nøkkelaktører for å bidra til å få utviklingen i en mer bærekraftig retning. Og måten vi skal jobbe på i Alvar er jo å ha en helhetlig tilnærming til utviklingsspørsmål på tvers av fag og sektorer. Hvis dere ser
på denne foilen, på den øverste, øverste grafen der, så ser dere at, at miljøet på en måte ligger i bunn. Og det, det skjedde en tyngdepunktsforskyvning med FNs bærekraftsmål til fra at bærekraftig utvikling på en måte har fokusert eller hatt lik vekt på alle disse tre dimensjonene, både økonomisk, sosial og miljømessig bærekraft. Det som har skjedd med FNs bærekraftsmål er at, denne, at vi har fått en tyngdepunktsforskyvning til at, at det er ressursgrunnlaget vårt, altså det økologiske grunnlaget som ligger som premiss for, som, for bærekraftig utvikling. Så hvis vi ikke tar vare på ressursgrunnlaget vårt, så, så får vi heller ikke til en bærekraftig utvikling. Og det er disse her tre dimensjonene, økologisk, sosial og økonomisk bærekraft, som utgjør bærekraftig utvikling. Og i korte trekk så handler jo da økologisk bærekraft om å utvikle samfunnet innenfor det planeten vår tåler, og så skal vi redusere tap av biologisk mangfold. Sosial bærekraft er også en veldig viktig dimensjon, og en veldig viktig dimensjon i samfunnsdelen. Og det handler jo om å sikre innbyggerne like muligheter til å, til å delta i samfunnet, blant annet. Sikre gode oppvekst- og levekår for alle. Og den økonomiske bærekraften handler jo om ansvarlig forbruk og produksjon, og at vi skal ha en økonomisk vekst, men med mindre miljøbelastning. Jeg vet ikke hvor stor grad dere kjenner til denne veilederen her, men dette er en veileder som vi bruker mye på plananalyseavdelingen. Og det er nasjonale forventninger til kommunal og regional planlegging. Det står jo her, jeg skal ikke romse opp alle punktene, men dette med bærekraftsmålene, det blir jo trukket frem som at skal være et grunnlag for samfunnsutviklingen. Også er det stort fokus på at den planleggingen vi gjør i kommunen skal gi en tydelig strategisk retning for samfunnsutviklingen. Og det er også noe som vi jobber mye med i arbeidet med denne første samfunnsdelen i Alver kommune. Og nettopp få til en tydelig strategisk retning. Til gode diskusjoner om hvor vi skal og hvordan vi skal komme oss dit. Men da må vi også vite hvor vi står, og det er i den fasen vi er nå. I tillegg så sier disse nasjonale forventningene nå om hvordan vi skal bruke arealene våre, at vi skal ha fokus på overordnede arealstrategier. Og det er ikke et nytt grep i arbeid med samfunnsdel tidligere, men det som er litt nytt med dette med arealstrategier er at vi skal ha enda større fokus på å tydeliggjøre hvilke av samfunnsstrategiene som får en direkte arealkonsekvens. Så dette med arealstrategier er en integrert del av arbeidet med samfunnsdel. I tillegg så er det jo mye fokus på dette med fortetting, utvikle at hovedutviklingen av både bolig og næring og så videre skal skje i områder som allerede er at det skjer en utvikling. Fortetting og arealutnyttelse er det mye fokus på i denne veilederen. I tillegg så er dette med sosiale dimensjonene som å forebygge levekårsutfordringer trukket frem som noe som vi skal ha særlig fokus på, da, blant annet. Plan- og bygningsloven, det er jo hovedloven vår. Og denne loven sier noen ting om hvordan vi skal sier noen ting om hva en samfunnsdel skal være, og hvordan en samfunnsdel skal fungere. Og loven sier også noen ting om planhierarkiet, at kommuneplan ligger øverst i planhierarkiet, og at kommuneplan da skal danne grunnlag for de andre planene i kommunen, de ulike sektorplanene og så videre. De skal springe ut av det vi sier er viktig, eller det vi skal prioritere i neste periode. Dette med arealstrategier, det var jeg så vidt innom. Dette er noe vi jobber
jobber med som en integrert del av samfunnsdelen. Til kunnskapsgrunnlaget. Dere har fått tilgang til alle disse rapportene og alt dette grunnlaget. Det dere ser på foil her er fremsidene av 7 rapporter som vi har skrevet, som har sprunget ut av medvirkningsopplegget som er nevnt i sted, som vi hadde fra september i fjor til mars i år. Og her ligger det jo veldig mye verdifull både informasjon og innsikt. Dette er et arbeid som det er mange som har deltatt i, og som det er meningen at ikke bare skal være et grunnlag for arbeidet med samfunnsdel, men også for mange andre planer som er i prosess, og som vi skal starte opp etter hvert. Så dette er en solid kunnskapsbank som viser for oss at både plananalyse, men også andre avdelinger i kommunen kan benytte seg av i ulike planer og prosjekter. Så før vi går over på gruppearbeidet, så har jeg lyst til å gi ordet videre til Sondre, som skal si litt grann om kunnskapsgrunnlaget. Så vær så god, Sondre. Takk for det. Da må jeg prøve å få til å dele presentasjonen. Her ser den ut til å være på plass. Ok. Sondre Haugen heter jeg, kollega til Line på Plananalyse, der jeg hovedsakelig driver med analyse og for det meste av statistikk av diverse tema som kommunen er involvert i eller har påvirkning over. I dag skal jeg bare gå gjennom et lite streif på litt sånne overordnede tendenser i alversamfunnet og en rekke forskjellige tema. Det blir litt grann næring, men egentlig ikke så veldig mye, for jeg vet jo at jeg har fått en presentasjon før, så jeg antar at jeg har et godt kunnskapsgrunnlag derifra. Og dessuten så er jo poenget litt med den dagen her at jeg skal ha mulighet til å mene litt om andre ting enn det jeg ikke egentlig driver med sånn til daglig. Vi begynner med befolkningen. Befolkningsutviklingen i Alver. Som mange antagelig vet, så har jo Alver vært en av de kommunene i landet som har hatt sterkest vekst over en lang, lang periode. Stort sett gjennom hele tusenåret som vi inne har Alver hatt veldig sterk vekst. Sterkest var den veksten her mellom sånn 2006-2007 og fram til 2015-2016, da det vokste med ca. 500 personer i året. Så ser jeg at de siste 4-5 årene så har den her falt litt, sånn at vi i dag vokser med ca. 100 i året da. Glemte å si det innledningsvis, men jeg vet ikke om det er åpent for spørsmål i det utvalget her. Det har variert litt i det andre utvalget, men hvis det er det, så tar vi det til slutt. Det er det absolutt. Dette er jo et arbeidsmøte, så da tar vi gjerne det til slutt. Ja. Hva er årsaken til denne fallende veksten? Og hva var årsaken til den sterke veksten de årene vi hadde det? Som det kanskje vet, så ble jo EU utvidet østover i 2006-2007, og det åpnet for en veldig sterk arbeidsinnvandring fra den delen av verden. Og det gjorde jo at hele landet vokste veldig sterkt på den perioden, og det gjorde at også Alver hadde veldig sterk innvandring og såkalt nettomigrasjon, da, som vises i det her. Diagrammet her, det er de lilla søylene. Den har falt det siste året. Østeuropeerne har mistet litt interessen, og en god del har reist tilbake der de kom fra. Så vi har en god del mindre innvandring nå enn vi hadde i den perioden da.
Nettoflyttingen var også veldig sterk i en periode, men også den har falt noe. Og vi har hatt noen få år netto utflytting, altså mer utflytting enn innflytting til Alver, som det ser. Det skjedde i 2017 og i 2019. Fødselsoverskudd, det viser det forholdet mellom fødsler og dødsfall. Når man har fødselsoverskudd, så har man flere fødsler enn dødsfall. Det er oransje søylene som ligger i bunnen her. De har også vært positive i Alver i hele perioden, men høyest da i den perioden når veksten var størst. Og det har jo sammenheng med de to andre. For når man hadde sterk innvandring og sterk tilflytting, så fører det også med seg et sterkt fødselsoverskudd. For de som flytter er vanligvis i den alderen der man får barn. Vi skal se litt på geografisk fordeling internt i kommunen. Vi har delt Alver inn i noe vi har kalt for delområde, 7 delområder, og gitt hvert område en navn etter det senteret som ligger i hvert område. Sånn at alt det blå som du ser på kartet her, det heter Ostereide i statistikken da, og så videre. Hvis vi ser på tilflyttingen som vi har hatt i denne perioden, så ser vi at den har hovedsakelig kommet de sentrale delene av kommunen til gode. Mest Frekke og Knarvik, mens de mer perifere delene av kommunen da, har hatt såkalt netto fraflytting, altså mer fraflytting enn tilflytting. Litt om den interne flyttingen i Alver, altså flyttingen mellom disse områdene her. Den er også sentraliserende i den forstand at det er Knarvik, Frekkhaug og Manger som har netto tilflytting. Altså de tar flere innbyggere fra de andre områdene enn de gir, for å si det sånn. Mens Ostereide, Lindås, Vikebø og Bøvågen taper innbyggere til da sentrale strøk. Og her ser jeg også at tallet er aldersfordelt. Og det viser da at disse områdene som vekser, de har tilflytting, de har tilflytting i alle grupper. Mens de som har fraflytting, har stort sett fraflytting i alle grupper. Det ene lille unntaket er Ostereide, som har en liten netto tilflytting i gruppa 30-49. Så ser vi litt på fremtiden. SSB publiserer jo årlig, nei, unnskyld, ikke årlig, men annethvert år folketallsprognoser. Nå ser vi litt på hvordan de slår ut for Alver. Den nyeste prognosen vi har tilgang til der, den er ca. 1 år gammel og ble publisert i våren i fjor. Det den viser er at befolkningen i Alver vil aldres i den neste 10-årsperioden. Diagrammet eller figuren her viser befolkningsutviklingen i 3 historiske år i gråtona, 2010, 2015 og 2019. Og så 2 prognoseår i blått, 2025 og 2030. Det vil altså vente å bli en flat utvikling i gruppene som er under 50 år, mens det er en vekst i gruppene som er over 50 år. Og den gruppa som vekser sterkest, det er de som er 70. Mellom 70 og 84 år i denne her perioden da. Sentraliseringen internt i kommunen er også ventet å fortsette. Altså at veksten er sterkest i Knarvik-Frekkhaug-aksen, mens den flater mer ut ellers i kommunen. Jeg har gjort en egen prognose som er på et mer finmasket geografisk nivå for å se på hvordan dette vil slå ut for antall førsteklassinger i kommunen og fordelt på skolekrins. Og i og med at barnetallet flater litt ut, så gjelder det naturligvis også førsteklassingene. Det går flater ut eller feller i de fleste skolekrinser. Den her er jo kanskje litt komplisert, men
den viser egentlig forholdet mellom de to forrige da. Altså både aldersutviklingen, eller unnskyld, både utviklingen for det aldersgruppe og på geografi. Så differansen som vi hadde mellom befolkningen i 2019 og den vi ventet å få i 2030. Da ser vi altså helt til venstre så har vi Frekkhaug som da ventet å ha en vekst i alle aldersgrupper. Mens det andre delen av kommunen så er den forventet veksten litt opp og ned, mens den gruppa som er mellom 70 og 84 da, den er ventet å vekse sterkt, som jeg sa, og det gjelder over hele kommunen. Eller så er det litt tap av, spesielt blant barn da, i de perifere delene av kommunen. Her er det også mye farger. Den viser alderssammensetningen i kommunen og hvilken husholdningstype folk bor inne i, eller bor i. Så helt ute til venstre så er det altså barn under 4 år. Og da ser vi at den aller meste av den søyla er gul. Og det betyr at de aller fleste barn under 4 år, de bor i den husholdningstypen som heter par med barn. Naturligvis. Mens helt i andre enden, altså folk mellom 90 og 99 år, der bor de aller fleste i den husholdningstypen som er blå, som er aleneboende. Det dette innebærer, med tanke på aldringen som er ventet i året som kommer, er jo at hele diagrammet her vil bli forskyvd mot høyre. Det betyr at husholdningssammensetningen i alver vil endre seg ganske betydelig. Og med aldringen så vil vi altså få flere aleneboende, og så vil vi få flere av den her grønne, som er de som heter par uten hjemmeværende barn. Det skal vi se litt på i sammenheng med bostadmengden i kommunen, for det henger jo tett ihop naturligvis. Alle husholdninger må ha en plass å bo. I den grå tabellen her så viser man den husholdningssammensetningen vi venter å ha i kommunen om 10 år eller 2030. Da. Da venter man at det skal være ca. 4600 aleneboende. I tillegg så kommer det ca. 4000 heimeboende uten barna, par uten heimeboende barn. Mens da de husholdningstyperne som inkluderer barn summerer seg til 4800. Hvis vi ser opp mot bostadmengden i kommunen, så ser vi at den er veldig dominert av eneboliger, mens de mindre bueiningene, de har vi ikke så mange av. Så det innebærer jo to ting her da. Jeg vet jo av erfaring at folk som er i sånn cirka rundt pensjonsalder, som vi vet at det blir flere av fremover, mange av de ønsker å flytte inn i litt mindre bueininger. Og det har vi litt ser det ut til at vi har litt for lite av forløpig. Det andre er mer en sånn levekårsproblemstilling. Det er alle de som ikke kommer til å flytte og vil bli boende der de bor, og i mange tilfeller da i store eneboliger som er, i mange tilfeller vil være lite egnet til å bli eldre i. Næringsliv og sysselsetting, det tar vi litt fort. Den her viser næringsstrukturen i Alver sammenlignet med Norge. Oppsummert i overskriften, mye industri, lite tjenesteyting. Ingen blir overrasket over det. Så er det det med arbeidsplassutvikling. Det her har jeg også sett før sikkert, men det at vi er en såpass sterk industrikommune gjør jo at den prosentvise arbeidsplassutviklingen i Alver har vært litt svakere enn den nasjonale. Det gjør jo, det kommer jo av at vi har tapt en god del industriarbeidsplasser.
prosentvis har ikke vi tatt noe mer industriarbeidsplasser enn andre plasser i landet, men i og med at vi har så mange, eller hadde, ja, både hadde og har så mange av dem i utgangspunktet, så drar det ned summen da. Litt om pendling. Vi har altså hatt en svak arbeidsplassutvikling, men veldig sterk befolkningsutvikling. Det må jo da bety at de som har flyttet til har jobbet andre plasser enn i egen kommune, og det ser det her. I perioden 2008-2018 så er antallet som både bor og jobber i Alver har økt med 187 personer, mens de som har pendlet ut har økt med 1175, nesten 1000 flere. Så det er altså arbeidsmarkedet utenfor kommunen, hovedsakelig Bergen da, som har drevet den her tilflyttingen til kommunen som vi så tidligere. Akkurat den her tror jeg er med i scenarioanalysen. Det viser rett og slett handelsnæringen og såkalt handelslekkasje da. Verdien 100 her, det er et slags estimat på at alle innbyggerne i kommunen, de bruker, eller de handler alt de trenger i egen kommune. Men hvis du da har en verdi under 100, sånn som det er bare Lindås og Mæland som er med her da, for den minste kommunen blir ekskludert fra den statistikken her, av diverse grunner. Men som du ser så ligger både Mæland og Lindås under 100, altså det betyr at man har såkalt handelslekkasje. Innbyggerne de handler en del av sine varer utenfor egen kommune. Jeg har tatt vekk dagligvare fra denne fremstillingen her, altså Rema 1000 og Kiwi og så videre. Innenfor det varesegmentet så har med stort sett er med stort sett selvforsynt, men dette her handler om den typen varer man får på Knarvik senter, egentlig. Og da ser man at det er litt i underskudd, som, og at tendensen også er litt grann fallende da, over tid. Levekår er det siste temaet. Det er jo egentlig et veldig stort tema, og et tema vi har veldig mye kunnskap om. Jeg har bare oppsummert det vi har i noen få setninger. For de som måtte være mer interessert i det her, så ligger det ute en stor folkehelseoversikt ute på kommunenes hjemmeside. Både som et PDF og som en PowerPoint som er litt sånn lettere å ta seg gjennom. Men oppsummert så kan vi si at de aller fleste i Alver er fornøyde og glad, aktive og deltar og ser optimistisk på fremtiden. Men det er også en tendens til at andelen som ikke tilhører den positive delen av statistikken, for å si det sånn, er noe større i Alver enn den er nasjonalt. Så det har vært litt vekst i levekårsproblem og det her med veksten i unge uføre er jo litt sentralt da, å ha med seg. Ser at den røde linja som ligger i midten her, det er det nasjonale tallet. Den har hatt en viss vekst mellom 2017 og 2018, men ellers er den relativt flat. Mens da de tre kommunene som ble i Alver, da, denne statistikken er enda ikke tilgjengelig på ny kommunestruktur. De har hatt en vekst i denne perioden, og alle sammen er kommet forbi det nasjonale nivået. Vi skal ikke gjøre for mye ut av, du ser at den aksen ute til venstre er ganske opplåst, så egentlig kan man si at Mæland og Lindås i hvert fall ligger omtrent på nivå med nasjonen da, mens Radøy ligger litt over. Ja,
det ser kanskje mer dramatisk ut enn det er med den opplåste aksen, men det er i hvert fall et tegn som man skal være klar over. Litt det samme er det når det gjelder det her med fattige. Der ligger vi riktig nok under det nasjonale nivået. Men andelen er jo da økende. Altså personer i såkalt lavinntektshusholdninger. Andelen er høyest på Radøy blant de tre gamle kommunene, men den er også veksende i Lindås og Meland. Utgjør i dag cirka mellom 20 og 9%, eller der omkring av befolkningen. Ja. Takk for meg. Der var mikrofonen av. Da tenker jeg vi kan, hvis det er rom for det, Line, åpne for litt enkle spørsmål og sånt før vi går i gruppearbeidet. Da, nå kan vi for så vidt bare bruke håndsopprekningen inni her. Da var det Øyvind først. Ja, først takk for veldig god oppsummering. Dette her er jo en del trender vi har på en måte visst noe litt om, men en god oppsummering. Antagelig her er jo gode data for kommunal planlegging videre, og jeg ser jo her at en god del av disse tingene er jo sikkert sånne tverrpolitiske ting. Det er sikkert en god del ting her som rett og slett er smart å jobbe med, enten man nå er noe fra det ene eller det andre partiet, for å si det sånn. Og det her med kapasitet på eller skoleplasser og kapasitet innenfor sykehjemsplasser og kapasitet innenfor hjemmetjeneste. Er det sånn at hvis du ser fremover med disse trendene de neste 5-10 årene, er det dekoder litt i tall som vi kommer inn på litt senere, eller hvordan er det? Ja, litt usikker på hva jeg er om jeg forstod spørsmål nå. Kapasitet på barne- og ungdomsskoler. Ja, altså skoleplasser vi trenger i de ulike regionene fremover de neste 5-10 årene. Og aldershjemsplasser de neste 5-10 årene. Kommer vi innom sånne tall litt ut i veien her, eller hvordan er det? Nei, det blir ikke noe mer tall i dag, men vi har prognoser for det, altså vi har mulighet for å ta ut, eller rettere sagt, vi har mulighet for å kjøre gjennom SSB-prognosen i et system vi har selv, sånn at vi ser hvordan det slår ut lokalt i kommunen da. Og da er det mulig å få det ut både på 6-åringer og 1.-klassinger på skolekrins for å se hvordan man venter at det tar seg ut, men også den eldre delen av befolkningen når det gjelder omsorgsbehov og hjemmehjelp og den type ting, ja. Ok, vi kommer sikkert tilbake igjen på det. Hvis jeg følger, så kan jeg bare kjapt skyte inn noe at vi jobber jo på et overordnet nivå sant, med samfunnsdelen, og der vi er nå, så er det handler det om å på en måte få god innsikt i nå-situasjonen på hvor vi står i dag. Og disse tallene som du etterspør, som Sondre også sier at vi har tilgang på, dette blir jo også å gå mer i detaljene som blir fulgt opp i andre underliggende planer. Og sant, nå er det jo prosess med kommunedelplan for helse og omsorg og kommunedelplan for oppvekst. Så dette er jo problemstillinger som går direkte inn i de planarbeidene da. Ok, takk. Jeg tegner meg selv til et spørsmål her, så skal du få ordet, Tormod. Det er veldig greit og spennende å få se sånne tall, og også det som du presenterte, Line, i forhold til på en måte, ja, hva skal man kalle det for? Underliggende fundamenter da, som vi bygger på og veileder sånn som vi bruker. Og jeg tror det er viktig å forstå hvordan dette henger sammen når vi skal inn i diskusjonene. Du var jo litt inne på det, Sondre, i forhold til disse skalaene. Og det synes jeg vi skal også bite oss merke i når vi går igjennom denne typen tall. Da. Altså selv på befolkningsutviklingen så var vi vel på pluss minus 100. Vi var vel ikke i noe særlig større omfang enn det.
så vidt jeg husker fra disse slidesene, for å korrigere meg hvis jeg tar feil. Men det er klart at med en befolkning på 29 000 i Alver, så utgjør det 0,03%. Altså vi snakker ikke om betydelig store svingninger i det store bildet her, hvis jeg forstod tallene riktig. Så det er jo også noe at vi må i hvert fall sørge for at vi er oppmerksom på hvor henne skalaene står i forhold til det som vi ser på i totaliteten nå. Det andre poenget mitt som er for så vidt ikke så mye til underlagsmateriale, men til liksom når vi skal jobbe videre med det. Jeg tror vi må være villige når vi snakker om samfunnsdel og kommuneplanen, være villige til å løfte liksom diskusjonen rundt premissene våre. Fordi at vi har nå mye tall, vi har mye statistikk og analyse som kan hjelpe oss til å forstå nå-situasjonen. Men dersom vi baserer fremtidsplanene våre på det, så forutsetter vi jo at vi skal fortsette som før. La meg ta et eksempel. Hvis vi får til en kraftig næringsutvikling rundt Fensfjordbassenget som fører til at vi må bygge flere boliger, så er det også sannsynlig at statistikken vil føre til at folketallet vårt går opp. Altså vi må på en måte legge, premissene må vi legge i målsetningene og ikke i framskrivninger av fortiden, for å si det litt enkelt da. Så det er viktig å ta med oss inn i diskusjonen, altså hva vil vi egentlig med utviklingen videre? Selvsagt må vi ta hensyn til det som vi ser i statistikken, men bare et lite innspill da. Tormod, vær så god. Ja, nei, denne trenden med sentralisering er vel sånn som han ser, tenker jeg, rundt alle store sånne forstader til byer, tenker jeg. Det er vel samme trend. Men det så er jo at det er mangel på type leilighet, blokktyp og sånne mindre boliger. Da er jo det også et ansvar å bygge slike type boliger andre plasser enn i de sentrumsnære områdene, tenker jeg. For at det er viktig for å opprettholde de mindre nærsentrene, så må man også ha boliger som folk ønsker å bo i de områdene. Så, og da er det jo, da er jeg for en tanke som jeg har hatt lenge, men som ikke har blitt delt av så veldig mange andre, tenker jeg. Men det med den der, jeg så denne handelslekkasjen, må det være litt kunstig den på Mæland, for der er jo det i Alver nå, så er det jo sikkert, mye av det er jo sikkert Knarvik-handel også, så den var veldig lav den på Mæland, så jeg tror nok den ligger litt lenger oppe, men at det er handelslekkasje til Åsane og den type, det er nok garantert, det vil jeg tro. Men ja, jeg går øyeblikkelig, Stian. Astrid, vær så god. Ja. Det var masse interessant å høre. Så var det to ord som jeg hengte meg opp i. Og det er litt i den gaten. Altså, det ene var det med, selv om det er mange som er positive, så var det litt økende andel misnøye. I tillegg så var det med økende del fattige. Mm. Tenker jeg at vi vet på konsekvens. Altså, jeg husker det var en gang jeg så sa til meg at det er kjipt å være fattig. Det har utrolige konsekvenser. Det var en mor som sa. Da tenker jeg da, i det bildet som du sa, Stian, altså da med at dette er det vi vet nå, men hva gjør vi nå sånn at vi ikke tenker at den trenden skal fortsette, men hva er det vi må gjøre nå for å få snu dette? Da tenker jeg er kjempeviktig i den jobben vi, ja, det vi holder på med nå. Eivind? Ja, helt enig i det, sant? Altså, hva politikk, hva type grep tar vi for å sikre at disse pilene går andre veier? Og der er jo en svær sak, sant? Og næring og arbeidsplasser er jo en god forutsetning i det, i tillegg til mye annet. Så, og vi ser også at det er forskjellige ting i forskjellige geografiske områder her, sånn at noen arbeidsplasser er sikkert lettere å bygge på kysten enn i innlandet og så videre. Så her er mye spennende å gripe fatt i hvert fall, og sikkert ikke verdens enkleste oppgave heller, men vi må jo begynne. Astrid, ønsker du ordet igjen? Har bare glemt hånda. Jeg vet ikke om det var flere spørsmål nå innledningsvis, eller om du vil ta oss videre, Line, i opplegget. Jeg ser ikke flere, så. Nei, da kan vi gå videre.
dere skal jo få lov å diskutere alt dette her dere begynner å snakke om nå i gruppene. Skal vi se. Skal jeg fortelle litt grann om hvordan vi legger det opp? Og med to, var det noen som ville si noe? Nei. Og metoden vi, måten vi legger det opp på, er ganske likt som vi har jobbet med formannskapet, som vi viste tidligere. Vi hadde et arbeidsmøte med styringsgruppen i mars, og så har vi snakket med de andre utvalgene, de snakket vi med forrige uke, og da gjorde vi det sånn at vi hadde fokus på fortrinn og utfordringer, og ikke løsninger. For som sagt, nå handler det om å forstå nå-situasjonen. Vi deler inn i tverrpolitiske grupper, og så bruker vi denne IGP-metoden. Og hvis det er noen som ikke kjenner så godt til den, så handler det om at I-en den står for individuell. Så vi starter med at dere får 5 minutter hver til å reflektere over noen oppgaver som jeg skal vise noe etterpå. Før dere diskuterer i gruppen deres, og til slutt så treffes vi i plenum, sånn at begge gruppene legger frem hovedpunktene fra diskusjonen som dere har hatt. Og så er det veldig fint om det er en av dere, en politiker, som leder diskusjonen i hver gruppene, og administrasjonens rolle her blir å, jeg vil være i den ene gruppen, og Marte, min kollega fra Plananalyse, vil være i den andre, og vi vil notere, og så vil vi passe på tid og så videre, og selvfølgelig hvis det er spørsmål og sånn, så er det bare å stille spørsmål. Men her i gruppene så er det dere som skal få diskutere og jobbe da. Og så møtes vi som sagt til slutt i dette her hovedmøtet til en plenumsdiskusjon. Og da får den politikeren som er leder i hver gruppe ansvar for å legge frem hovedtrekkene. Her ser dere en tabell, og dette har vi i administrasjonen laget med bakgrunn i kunnskapsgrunnlaget og disse medvirkningsrapportene, innspill som vi har fått fra folk og næringsliv og så videre. Og dette er rett og slett en oversikt over det vi mener er sentrale fortrinn og utfordringer i alvor. Og da har vi delt det opp sånn at vi har noen sentrale fortrinn og utfordringer knyttet til næringsutvikling og drift. Siden dette er ansvarsområder dere har, siden dette er områder dere har særlig ansvarsområder for. Da. Dette skal vi gå igjennom i gruppene, hvor dere skal få lov å se på dette litt mer nøye. Vi deler inn gruppearbeidet i to diskusjoner, og den første diskusjonen går ut på er dere enige i de fortrinn og utfordringene som blir presentert i den tabellen. Så dette er egentlig en type avsjekk da. Og i tillegg er det fortrinn og utfordringer dere mener mangler. Og det vil jo ikke være en uttømmende liste i denne tabellen som dere skal jobbe med, men den vil vise noen hovedtrekk. Og så er det diskusjon 2, og det er her jeg tenker vi må bruke mest tid. Og dette var jo dere litt inne på noe i spørsmål også til Sondre. Og da vil vi at dere skal diskutere hva fortrinn og ulemper eller utfordringer er det særlig viktig at vi tar tak i de neste 12 årene. Og er dette området der kommunen har et handlingsrom til å styre eller påvirke i en retning? Så da legger vi opp til et gruppearbeid på 1 time. Nå ser jeg at vi satt opp tiden fra 8 til 10. Men du nevnte i sted, Stian, at vi kunne holde på til 10:30, og det går fint for administrasjonen i hvert fall, hvis dere har litt mer tid. For det som er fint er at man får god tid til å på en måte møtes i plenum etterpå. Da. Men vi kan også korte litt grann ned på gruppearbeidet, men det er litt grann opp til dere. Ja, jeg foreslår at vi kan gjøre det sånn at vi har litt plenumstid. I hvert fall jeg og sikkert andre skal videre i et nytt møte som starter 10:30, så gi oss noen minutter imellom der.